tränkande systern. Mm. Vi har fortsatt lite tid för vi ska köra. Så jag tänkte att jag skulle se om jag kunde börja redigera lite på en bloggmässvideo som Guro och mamma filmade. Ja, nå begynner faktisk å bli en stund siden, men jeg har ikke redigert den enda, så det er første på dagens gjøremål-liste, og så skal vi bare pakke ned de siste tingene og sette nesa hjemover etter hvert. Things just got so crazy from a simple maybe. It was a long way down. Jeg driver og lagrer del 1 av videoen, altså for å redigere den andre delen. Eventuelt i kveld når jeg har kommet hjem, men jeg har fått i hvert fall redigert den lengste delen av videoen, og det er noe. Nå har vi kjørt fra pappa og dem. Nå skal vi finne veien ut, som vi kaller det. Det er bare på en måte ut fra området der pappa bor. Inne E6-en, rett og slett. Ja, det er ikke så veldig vanskelig, men Guro er litt sånn usikker. Altså, jeg ikke usikker, for jeg vet akkurat hvor jeg skal kjøre, men jeg liker ikke... Jeg liker, det eneste jeg har problemet er det store lyskrysset. Ja. Men jeg tror ikke det skal være noe problem. Forhåpentligvis nå så har vi kjørt, klokka er jo hvor mye klokka? 10 på 11. 10 på 11, så forhåpentligvis nå så er det ikke det mest trafikerte lyskrysset i Malmø. Altså, hvorfor jeg ikke liker det? Altså, jeg har ikke noe problem med lyskryss, men jeg liker ikke lyskryss hvor jeg må krysse. Hvis jeg skal til venstre, for eksempel, og må krysse filene, og det ikke er egne piler som sier liksom kjør til venstre her, eller sånn, nå kan du kjøre til venstre, nå kan du kjøre til høyre ting. Altså, du synes det er bedre hvis det er piler? Ja, for da vet jeg at det er klart, for jeg liker ikke den der med å måtte kjøre ut, og så vente til det er klart, og så krysse. Ja. Men det er jo det du skal. Ja. Så du skal liksom ikke, du skal jo ikke stå og vente, eller du skal jo ikke stå... Nei, for veien ut her er jo faktisk relativt, hva man kan kalle, bare følge veien. Ja, ja. For nå er vi jo egentlig ute, nå kommer vi straks til lyskrysset. Jeg har også vært lur og ikke tatt på meg jakka for forrige gang vi kjørte til Malmø, altså nå, for noen dager siden. Satt du med jakka hele tiden? Nei, jeg tok av meg jakka og hadde den bak meg sånn, når vi nesten hadde kommet fram, for da ble det litt varmt da, vet du. Det hadde vært egentlig varmt en stund, men så tenkte jeg, vet du hva, du kan jo ta deg jakka, Pia, du trenger ikke å sitte og svette her. Nå er det grønt her, Guro, og så kan du egentlig bare følge etter han. Og så gikk jo det her så strålende som det kunne ha gått. Det var jo ikke den eneste bilen her. Nei. Så nå skal vi bare ligge her til vi kommer ut, og så er vi klare. Vi har måttet kjøre av E6, for det har skjedd en ulykke, så det kom ikke opp et skilt. Altså, det dukket ikke bare plutselig opp sånn rett foran oss, men vi ble rådet til å ta av en avkjøring, så det gjorde vi. Og kjører nå bak. Vi har egentlig bare bestemt oss for at vi følger etter den traileren som kjører foran oss. For vi fant ut at han skal sikkert mot Göteborg og prøver å komme unna køen. For det sto bom stille på E6-en. Jo, men jeg tenker jo det. At han skal til... Eller at han på en måte... Hvertfall skal på en måte forbi køen da, sånn som vi skal. Men vi har også skrudd på GPS-en på telefonen min bare for å sjekke at vi... For det går bare en parallell vei, det er litt sånn lengre unna her, så her tror jeg ikke, vi ser jo ikke E6-en nå heller, det er ikke det jeg mener. Problemet er at, ja, nå kommer vi snart til at han prøver å ta vårt på igjen. Ok, da får vi se hva vi de foran vår kjører. Så jeg tror ikke vi skal kjøre på enda. Er det de 3-4 bilene der står jo helt stille, mens andre kjører forbi, men jeg vet liksom ikke... For de skal liksom da ha, altså det er en stykke til da, men da skal de liksom ha oss rundt og så over igjen, over E6-en, og så ut på den igjen. Ja. Men hvis ikke køen har gitt seg, så er det jo lite vits å kjøre på der igjen, mener jeg. Ja. For da kan vi fortsette rett frem. Se litt hva den traileren gjør. Ja da, men det er jo ikke sikkert, de ser jo ikke noe mer om når køen er ferdig enn det vi gjør da. Nei. Men for å se om vi kan følge med litt igjen og se, når vi ser E6, så får vi ta et valg da. Ja. Foran oss så ser dere godkompisen vår, som er han vi følger etter. De fleste kjørte på E6-en nå et annet sted, men vi har valgt å følge han her og tar og kjører litt lenger før vi kjører på E6. Men det er 4 kilometer cirka til vi skal kjøre på E6-en igjen, og nå tror jeg det har løsnet, så da kommer sikkert han her foran vår til å kjøre på E6-en også. Bare går vi ut ifra at han ikke skal kjøre på disse veiene. Flash.
flashing up like disco lights on and on. The dance floor where I met you, I dance all alone. Nothing left to prove, yeah, I'm dancing till my feet can feel again. Vi cirka 5 minutter fra vi skal stoppe og spise litt mat og tisse. For nå det nødvendig å tisse og spise for den saks skyld. Vi 5 minutter fra Uddevalla, for det der vi skal stoppe. Her det vinter, folkens. Ja. Det ligger liksom snø her. Ja, det ser ut som det har kommet en god 30 cm snø, liksom. Ja, det det har vært sånn helt siden vi kom til Göteborg. Vi fant såpa som Elena hadde kjøpt, som har i safranbulle, men det jo lussekatt, polkagris, eller juleskum, også eple og kanel. Ja, det var kjellig. Men vi må jo ha juleskum. Ja. Vi har kommet hjem til meg. Vi har vært innom Guro og slept av, ikke slept av, men lessa ut ting som skulle i fryseren og kjøleskap og sånn hos Guro og dem. Og så har vi dratt nå hjem hit. Guro må fikse kalenderen til Petter. Og vi skal filme videoen som skal ut 1. desember. For det hadde vi ikke fått gjort før vi dro, så det må vi gjøre i dag. Men jeg tenkte at jeg skulle vise dere et matinnkjøp. Guro får ikke vist fram sitt, for vi måtte bare forte oss og pakke bort det når vi var der. Men jeg kan vise fram hva jeg har kjøpt. Det noe som jeg har kjøpt i Malmö, det noe som jeg har kjøpt på Nordby når vi stoppet der. Begynner på denne siden. Vi har kjøpt noen tortillaschips, for vi skal taco med syklubben. Vi kaller det på torsdag. Så har jeg kjøpt 2 ruller med plastikposer til farmor. 3 av disse croissant-rullene, eller boksene som vi kjøper. Litt kalkun-pålegg, druer, skinkebiff. Den her fant vi i Malmö, som det er en smørost med blåmuggost, som vi tenkte vi skulle smake. Det var en forferdelig lyd. Kjøttdeig, mozzarellaost, brød, sjalottløk, kremost, squash, tacosaus. De kaller det soppmix, men det jo fordi sopp jo suppe, eller soppa er suppe. Så jeg skal lage grønnsakssuppe til meg og farmor på onsdag når jeg skal til ho. Bananer, brie, den her kjøpte vi også i Malmö, som var på sånn datovare fordi det var kort dato. Romansalat. Jeg har lyst til å bruke det som wrap. Og så fant vi en ny type gnocchi som vi hadde lyst til å smake på. 3 med fetaost. Litt mer blåmuggost, for jeg har jo kjøpt pepperkaker. Plommetomater, rosenkål, smør. 2 med fløte, tacokrydder og tortillalumper. Jeg har kjøpt litt sånn sygreier når vi har vært i Sverige nå. På 70. grene så fant jeg sånne kjempesøte lapper som det står handmade på. Homemade står det også. Så ikke det at jeg spiller noe, for det hjemmelagd og håndlagd. Jeg har også kjøpt sånn ståltråd. Det ikke nødvendigvis til syinga, men til litt sånn DIY. Jeg vet ikke om du skal sy i ståltråden, Heide. Nei. Og så fant jeg ironable. Det var helt likt. Fabric inserts, som jeg kan ha da, hvis jeg skal sy for eksempel vesker, eller skal sy dobbelt og trenger litt ekstra foring inni, så kan jeg bruke dem. Og så var vi på Stoff og Stil, som har en megastor butikk i Malmö. Fikk jeg meg skjærebrett, som jeg kan bruke til når jeg skal skjære, eller klippe, hva heter det? Stoff. Stoff heter det. Hjelp. Det har vært en lang dag. Men det var stort og fint. Og så pizzakutter. Stoffkutter. Det ser så enkelt ut når de gjør det, når du kjøper stoff. Jeg husker ikke om du snakket om det i vloggen forrige gang vi sydde, eller om det var til meg du sa det, men du sa jo at du ønsket deg det. Ja, så har jeg også kjøpt et ekstra blad til. Det en gave, så den kan vi ikke vite fra. Og så har Pia plukket seg ut en reim, fordi at jeg skal sy veske til henne. Så den sånn lilla gull. Og et stoff som ser sånn ut. Det kostet 135,90 og var 2 meter. Det lå på sånn 40% avslag greie, så det tror jeg blir en litt kul veske. Ja, her var det ekstra bladet til den kutteren. Og så har jeg kjøpt meg en sånn liten boks til å ha undertråd snellen i. Vi har fant enda en stoffbit. Den kostet 42,83 og på 83 centimeter. Den tenkte jeg toalettmappe. Ja, den var veldig fin altså. Litt kul stoff. Kjøpte jeg meg 10 undertrådsneller. Få med bare finne ut her hvem av dem her som gave, og hvem som ikke gave. Det var gave.
til 35 kroner så var det sånn lykkepose-ting. Og da fikk jeg litt bånd, glidelås, jeg er ikke helt sikker på hva det er. Og så mønster til kjole. Dette er en kjole som det skal være enkelt å sy. Ja, ja. Var det noe mer? Nei, så var det bare den pennen til farmor. Ja, ja. Den skal jeg ta med på onsdag. Vi har også hengt opp Vlogmas bakgrunnen fordi vi skal filme Vlogmas dag 1-videoen før Guro reiser hjem. Bestefar har vært virkelig med på Vlogmas-videoen i år siden vi har begynt å filme på denne kanten av stua. Så titter bestefar innom stadig vekk, men det er bare hyggelig. Det er ikke så veldig lett å se jo, men vi skulle akkurat til å filme, og så sto kamera skjevt, så Pia måtte stoppe og så rette. Og så hadde vi startet på nytt, og da var kortet fullt. Så tjoho, det skal bli ordnings på det, Pia. Ja, men jeg skjønner ikke, det er jo ikke så mye som... Der så vi jo litt mer, men det var veldig rar lys. Pia har kjøpt seg litt julepynt. Oi! Heiho, den var tom. Julepynt, som skal få hengt opp det på treet sitt. Kanskje hvis vi henger den litt langt inn, da. Ja. Den var søt. Har jeg hengt den for feil vei nå, eller? Hvor er du kjøpte den igjen? Den du kjøpte på Eko. Yeah. Egentlig så hadde jeg tatt den som det sto Let it snow på her. Mm. Men så så jeg at de hadde god jul, og jeg synes den passet litt bedre. Ok. Og så har vi denne. Få se igjen. Hvor kjøpte jeg denne nå? XXL Lutz. Ja, og der kjøpte jeg jo den her også. Ja. Yeah. Den kan henge her, den. Ah, der er den vi malte i fjor. Ja, og så kjøpte jeg... Nissehodet på Coop, Ica. Coop. Det var på Coop, for det var når vi var der i går, så fikk jeg jo det her oppe i den lille kjelen. Ja, stemmer det. Ja, men jeg lurer på om jeg har lyst til å henge han litt høyt oppe sammen med den? Han. Hvis vi henger han da her, ikke sant? Nice! Så kan de henge sammen på toppen her. Kult. Da må jeg bare flytte den her ja. Litt lenger ned. Hvis vi putter den dit, så syns det nå. Det var fint. Nå skal Guro dra hjem til mann og barn, eller barna har vel lagt seg. Ja, jeg fikk se barnet litt i sted. Ja, men nå skal hun dra hjem til mannen sin. Jeg skal redigere vloggen i dag, sånn at Guro kunne ta kvelden sammen med Petter. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så snakkes vi i morgen.